God aften og god jul. Det her et gløs over Volda. Først, tomt for kulturhus. I will wait for you. Da står jeg her med kulturhusansvarlig I Volda kommune, Tor P. Lan. Og bak oss her jo eksisterende rådhus og samfunnshus, og det mener du kan være egnet til et nytt kulturhus. Ja, men så se rundt det her, det noe så flott, vet du. Og så har du bygninger, så... Det kan ikke vattes. Står du helt på med samme musikk og styr, du ødelegger alt av ro her. Vi skal bygge kulturhus. Gå vekk med deg. Da står jeg her med kulturhusansvarlig I Volda kommune, Tor P. Lan. Og hvorfor den tomta her på havna egnet som kulturhus? Ja, du ser noe rundt her, noe fjell og... Og du har alt mulig, så her har du... Nei, hva I svarte svingene, altså? Står du her og kaster bollen, og det her vi skal bygge? Gå vekk med det nå! Da står jeg her med kulturhusansvarlig I Volda kommune, Tor P. Lan. Og på tomta bak oss her, så har du lenge vært snakk om å bygge kulturhus, og hvorfor akkurat her? Nei, altså, her det en kjempebeliggenhet, du har kjempestor plass, og du ser... Nei, hva I svarte? Du kan ikke komme her og tråkke sønde tomta! Det skal bygges kulturhus her! Nå skal vi besøke lokalradioen. Her Leif Live. Dette var da hun og Svenski. Christer Sjögren ute I Sverige. Og da har vi en på trådet på telefonen, en indre ringer fra... Ja, hva fra du da? Ja, det lungt ute I Janne, det. Hva... salter dere vegene der ute I år, eller? Nei, det ikke råd. Nei, det ikke råd. Nei, det nok å salte ribba, skal du si. Ja. Nei, men... Det var kjekt at du ringde da. Ja, hva har du noen sjunger ikke til meg da? Ja, da det svinger med apa. Ja, skal vi se der. Ja, ja da svinger det noen bobbysloks det. Skal vi se. Den, jeg skal holde den ikke altså. Nei, men du, jeg foreslår at vi teker den av Kai Robert og Kwando. Okay. Ja, vi gjør det. Så sier jeg god jul til deg. Ja, da får du en flott sjung I ekstra julegave med. Ja, ha det. Då kommer han Kai Robert med Kwando. Det var alt for I dag. Vi gløsast igjen I morgen. Soft brown eyes that's